Vi ønsket jo å bli så gode som mulig å bli på poteten. Derfor så gikk vi til de beste restaurantene. Vi gikk på Stadtholdergården, og vi gikk på Feinschmecker, og vi våget. Altså, vi pratet med de tøffeste kokkene, de flinkeste, de som var mest framoverlent. Spørte, hva er det dere ønsker? Hva er det dere forventer av en potet? Og så har vi prøvd etterpå å lage det de ønsker. Og vi mener jo selv vi har fått det til. Her kommer potetene inn. Rett fra lagret blir satt inn her. Her er eneste sted potetene våre faller. Her blir vi tippet fra høstekassa og opp i siloen. Den er fylt med vann, så vi får en myk landing. Det er myke børster som gjør at potetene blir skrubba reine. Her er det filtduker som tørker dem. Det har vært fullt mulig å kjøre flere kilo poteter per time gjennom her. Men vi har kompromissløs kvalitet som vår ledestjerne. For å få til dette så har vi skrudd ned tempo litt, sånn at poteta triller igjennom anlegget. Bestefaren min sa alltid at poteter skal behandles som egg. Det klarer vi ikke, men vi prøver som epler i hvert fall.